Atle! Hvordan var det da? Ja. Ja, jeg liker å høre, så har jeg mer kontroll over disse her, ja. Guttene har bål og greier, vet du. Det forsvinner snart, tror jeg. Ja, nei, vannet er på vei opp, så... Jeg tror vi kanskje klarer en time til kurset. Ja. Da må vi forlate plassen, og det blir ikke den vanlige veien, ser jeg. Da blir det opp her. Ja da, sånn er det. Men vi koser oss for det. Liten alve. Ja, vi ikke blir. Ikke hatt det bedre. Som helst grunn til å være sur nå. Bjør har vi. Ulleberger har vi. Bål har vi. Godt vær har vi. Gode venner har vi. Det har vi også. Jo, det pleier å gå greit. Det pleier å gå greit. Så det er jo bare å nyte nå. Ja. Kose seg. Morgen er meldt av. Ja. Da blir det kaffe på meg. Jeg har kjøpt inn, så det tar jeg vel i dag, tenker jeg. Og det er behytt. Hvis jeg skal få en sånn dårlig mandag. Det er så slitsomt. Det... Men i dag skal vi bare nyte. Så er det 3 dager på jobb på meg, og da... Det er jo et helt annet sted neste gang vi kommer inn, tenker jeg, for da er vi i slalombakken, antagelig. Hvis det går bra, ja. Hvis det går bra. Jeg er ikke sikker vi kommer oss helt siden ned til heisen en gang. Blir kjørt rett til Lillehammer sykehus. Neida, men det er lenge siden jeg har hatt tid på beina nå. Siste gang det var 7. mars, når det var World Cup på Kvitefjell. Og da burde jeg i hvert fall ikke hatt den på beina. Da skulle vi ikke vært ute og stått på skitorsjøen. Det var uforsvarlig. Ja, nei, nå blir det bare tull igjen. Intern info som er helt uinteressant. Det vi egentlig skulle, som vanlig, var å ønske god helg. Hid! Hid! Frekast!